Justice League. Det aller første du ser i Justice League en karakter som har fått en bart digitalt fjernet. Ja, og det supersynlig. Jeg skal ikke si noe mer, jeg bare synes det var litt morsomt at det det første de viser. Det aller første liksom. Så en litt dårlig start der, kan du si. Men det fort glemt, for allerede fra neste scene så føles det her som en superheltfilm. Jeg har sett en del av DC sine helaftens tegnefilmer. Litt sånne vibber fikk jeg. Det sånne vibber jeg har lyst på. Scenene som skal få deg stemning, reintrodusere karakteren og så videre og sånn, funker veldig bra. Veldig god start. For det her jo en film med mange karakterer, mye greier. Jeg synes de lykkes godt med balansen mellom de forskjellige karakterene og historiene og sånn. Jeg digger å endelig se de her sammen i en film. Det blir litt sånn som i Defenders. Du har så mange karakterer, da rekker ikke... Du ser ikke nok av en karakter til å bli lei, ingen som blir irriterende. Jeg ser med en gang at jeg liker actionstilen, og heldigvis det mye action, og det går ikke veldig lenge mellom hver actionscene. Jeg tror jeg likte samtlige actionscener i den filmen her, faktisk. Og altså, du kan si hva du vil om historie og alt mulig sånn, men det jo, vi her for å se superhelt action, og det får vi. Og jeg likte faktisk hovedtrusselen, eller liksom hovedfienden, ganske godt. Ja, du kan kritisere det mye CGI og sånn, men de var nesten litt skumle i et par scener, faktisk. Det ingen revolusjon, men jeg synes de gjør jobben. Det jo masse CGI-action her. Jeg kan høre for meg sytinga. Det bare CGI på CGI på CGI, bla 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 bla. Men det her et veldig godt eksempel på mye CGI som funker. Noen av actionscenene veldig busy, ja, men jeg synes filmen fortsatt har kontroll. Bruker ikke opp alt kruttet med en gang. Og det virker som Zack Snyder endelig har skjønt at du kan ikke ha sånn her bang, og så fyker de gjennom 1000 bygninger fra første actionscene. Da sprenger du skalaen med en gang, og så blir det litt sånn her, hva de murveggene laget av, liksom? Her tar det litt tid før de kommer dit til at de fyker gjennom også murvegger. Det var noen ting jeg var litt redd for i forkant. Blant annet synes jeg Cyborg så ikke så veldig bra ut. Han veldig CGI-heavy. Det vel bare ansiktet som ikke CGI. Men det har de bedret fra trailere og så videre, synes jeg. For jeg reagerte ikke noe særlig på det. Det var like mye med de andre karakterene når du så at de var CGI-stuntmenn og sånn. Cyborg har fortsatt litt sånn juggelaktig design, men jeg synes det funket overraskende bra. Og det I hvert fall en litt annen design enn du vant til, på en måte. Jeg synes jeg har gjort en god jobb med å få plass til alle karakterer, og at alle der på en måte for en grunn, mer eller mindre I hvert fall. Kunne kanskje sett litt mer Aquaman, for han var ganske kul, men du ser egentlig nok av de fleste. De har puttet inn mye humor her, som ikke alt som funket like bra kanskje, men jeg synes det var ganske sånn. Det var et par ganger jeg smilte litt selv faktisk. Og et par morsomme referanser. Det jo Flash som står for veldig mye av humoren, og det veldig sånn her, han en nerdhumor, som noen vil sikkert like det, andre vil ikke like det så godt. Jeg litt sånn, ja, det ikke min favoritt, men jeg synes det var ikke verst. Han fungerer godt som en balanse for å slakke litt på alvoret. Hele tiden ufarliggjøre litt. Jeg vil bare få dra fram Batman. Jeg liker Batman, den versjonen her av Batman simmere godt. Han kanskje I overkant bulky, men altså, jeg elsker bulk. Designen veldig kul, og nå går det rykter om at Ben Affleck skal slutte som Batman allerede. Jeg vil også få dra fram, jeg synes scenen med Wonder Woman synes jeg fungerte mye bedre enn de fleste actionscenene I Wonder Woman. Men ja, var det noe jeg ikke likte? Jeg kunne godt tenkt meg en Justice League-film uten den store, superdramatiske trusselen, liksom. Der vi bare fikk se de forskjellige helta kikke litt ass, banke noen skurker, helte rundt. Det kommer vi sikkert aldri til å få, men ja, jeg likte på en måte oppvarmingen til den store trusselen, som jeg synes trusselen var grei også. Det sikkert masse man kan kritisere her. De bartegreiene, uheldig. Munnen også, det bare... Ja, det en ting de ikke får til, og det snakking med CGI. Og man kan sikkert si, det for bland historie, det for by the numbers, trussel, ditt og datt. Men for meg så var det ingenting av det som var nok til å rokke ved det faktum at det her en underholdende, actionfylt film med superhelter. Ser fint ut, likandes karakterer. Jeg klinker til og gir en 8 av 10 til Justice League. 8-klubben for Justice League. Kanskje det blir det 8 League. Jeg koste meg, synes det var god kjemi, bra action, skjer mer enn nok til å fylle cirka 2 timer. Så har du tenkt å se Justice League. Det her synes jeg en film som fortjener en kinotur. Det stort og voldsomt og masse greier. Ja, bør ikke bli veldig skuffet. Ok, kommenter, abonner, like eller dislike. For Justice!